Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på min og Martine sin kanal. I dag så er det bare meg, og det er fordi at jeg skal vise dere en faktisk litt morsom ting som jeg har gjort. Jeg har jo snakket litt om på bloggen blant annet at jeg er litt lei av håret mitt, og jeg har lyst på litt forandringer og liksom sånne ting. Så vet dere hva jeg har gjort? Jeg har bestilt meg to parrykker. Altså, hvor sykt er ikke det? De er sponset, og de er fra everydaywigs.com. Yes, everydaywigs.com. Altså, ok, nå skal jeg åpne de opp. Det er faktisk en rosa parrykk, og så er det en blond, sånn ice blond. Og altså, det er syntetisk hår, som vil si at det ikke er ekte menneskehår, men fake, liksom. Og altså, det kjentes sykt bra ut. Jeg er overrasket over hvor bra det både ser ut og kjennes ut. Så jeg gleder meg liksom til å utforske litt med disse parrykkene her da. Ok, men da tenkte jeg å vise den første her. Det er en super lang parrykk. Altså, det er så mye hår og ja, veldig lys blond. Litt lysere enn det jeg har. Den er veldig, veldig lang, så jeg tror faktisk jeg må klippe den litt. Men ja, altså, den ser faktisk sykt bra ut. Kvaliteten er bra. Det kjennes veldig deilig ut. Ser bra ut. Og så er det en sånn hette inni her med liksom sånne hengere som man skal bruke. Og jeg har aldri brukt parrykk før, så jeg aner jo ikke hvordan det her funker. Men jeg skal prøve. Neste parrykk er litt mer crazy. Den er rosa. Og jeg vet ikke om jeg kommer til å tørre å bruke den her sånn veldig mye sånn ute. Men kanskje på videoer og sånn, det er kult. Så ja, men vi får se. Rosa med sånne fine krøller. Og da, den her er også syntetisk, altså falskt hår. Men altså, det kjennes så mykt og bra ut. Altså, det ser jo ikke ut som ekte hår når jeg har det på hodet, det gjør det jo ikke. Men det ser ikke helt jævlig ut, liksom. Det ser ikke ut som sånn man kjøper i barnebutikken, liksom. Det gjør det ikke. Jeg tenkte faktisk å prøve de på. Det er gøy. Og i denne pakken her, fra Everyday Wigs, så fulgte det med to sånne her hetter til å ha på hodet, liksom. Sånn for å få vekk ditt eget hår og sånne ting. Ser man litt skalla ut, men det går bra. Jeg skal prøve. Dette her er så gøy. Altså, jeg elsker å sånn utforske med sånne her ting. Så jeg klarer ikke å vente. Ok. Da har jeg den på hodet. Og så må jeg prøve å dytte håret mitt opp i bak her, da. Og som jeg sa i sted, så har jeg aldri gjort det her før. Jeg aner ikke om jeg gjør det riktig, eller om jeg gjør det feil. Men jeg må nok søke litt opp hva jeg skal gjøre. Men nå tenkte jeg bare å vise dere liksom at hei, jeg har fått parrykker, og det er dritkult. Vise dere det, da. Jeg tror ørene skal være ut her, skal det ikke det? Rett. Ok, hvilken skal vi prøve først? Vi tar den blonde. Ok. Så er det jo sånne fester inni her, som man liksom skal feste i hetta, eller på en eller annen måte. Det finnes også sånn lim som man kan bruke liksom i kanten her, det har ikke jeg. Men nå skal vi bare se hvordan det ser ut. Så, jeg tar den på. Oh my god. Jeg lurer på om jeg faktisk kommer til å gå med det her i offentligheten en eller annen gang. På Halloween? Ok, nå må jeg feste den ordentlig. Ok, nå har jeg sånn klump her oppe, og det er fordi jeg har hestene under den hetta. Men det går bra. Altså, se hvor lang den er. Jeg kan ikke bruke den her når den er så lang. Jeg tror jeg må klippe den litt hvis det går.
Hva syns dere? Ja. Går det an å farge sånne her parykker? Let me know if you know. For da vil jeg kanskje ha litt mørkere på toppen. Ser jo sykt ut. Oh my god. Jeg må faktisk snappe det her. Jeg har på parykk! Men ja, hva syns dere, folkens? Jeg vil ikke ha stygge kommentarer. Fordi jeg vet at den er veldig dyr, ok? Let's rip it off! Nå kommer jeg til det skalla ut igjen. Yes, så det var den blonde parykken, folkens. Kult, hva? Jeg vet. Dritkult. Da er det nok den parykken de fleste har ventet på. Den rosa, det er jo morsomt. Så jeg tenker at vi bare kjører på og tar på den med en gang. Hei, hei! Ok. Let's try this on. Og altså, som jeg sa i sted, så har jeg ikke brukt de her før, eller jeg har aldri tatt på meg en parykk før, så jeg aner ikke hvordan jeg gjør det, men øvelse gjør mester. Rosa! Og så må man jo feste de litt sånn ordentlig oppi her, og det gidder jeg ikke gjøre nå, for nå skal jeg bare vise dere de. Ok. Hvor kul! Den ser så kul ut! Og så har den krøller her. Oh my god! Så hvor kul så ikke den her ut? Den så faktisk sykt kul ut. Gjorde den ikke? Altså, jeg har lenge hatt lyst på liksom rosa hår, fordi jeg synes det er kult. Men jeg tør jo ikke å farge mitt eget hår i den fargen her. Det er risky. Men det er det man har parykker til. Forandring. Hva synes dere om den her da, folkens? Hvis dere hadde... Ok, hvis dere hadde vært med meg, hadde dere gått med den her, eller den blonde, i offentligheten? Jeg bare lurer. Kommenter ja eller nei. Om dere ville gått med den i offentligheten. Altså, den ser jo veldig bra ut. Så nå må jeg jo feste den ordentlig og sånn, men... Altså, wow! Det ser ut som at de hårene her går ut fra min hodeskalle. Jeg liker de krøllene, at det er ganske langt og krøllete. Oh my god. Jeg må snappe den her også. Jeg har fått rosa hår, folkens. Ok, altså den ser faktisk jævlig bra ut. Jeg dør! Altså, det ser jo dødsbra ut. Altså, det ser jo ikke helt ut som meg, men altså, det ser dritbra ut. I'm impressed, you guys. Hva synes dere? Vær ærlige nå. For jeg likte den her. Yes. Nei, men... Det var disse to parykkene jeg bestemte meg for å bestille fra Everyday Wigs. Og altså, jeg er skikkelig imponert. Håret ser ikke bare bra ut, men det føles veldig bra. Så, det var det jeg hadde å vise til dere i dag. Og... Nå får jeg meldingen her. Jeg håper dere likte denne videoen og har lyst til å abonnere på kanalen til... Vent da, jeg er litt fascinert over det håret her. Ok. Jeg håper dere likte denne videoen her og har lyst til å abonnere på kanalen til meg og Martine. Husk å gi denne videoen en tommel opp. Legg en kommentar om hva du syns. About my new hair. Pink hair. Ja. Legg en kommentar om hva du syns, og husk å følge meg på sosiale medier. Jeg er aktiv der hele tiden, hver dag, så følg meg på Instagram og Snapchat og bloggen og alt som finnes.
Da blir jeg glad. Og så prates vi i neste video. Ha det!